Vi visste at dette ble en tøff bortekamp, mye på grunn av Odd sin spillestil. Det et av de lagene i norsk fotball som har en voldsom rotasjon og et spill som litt vanskelig å få has på noen ganger. Derfor så hadde vi øvd mye på det lave presset, hvor vi sleit litt mot Viking tidvis. Og så synes jeg det lave presset satt veldig godt lenge i dag. Så klarte vi å gjøre justeringer i pausen og ble bedre i det høye og fikk noen gunstige i brudd på dem. Det jeg er mest skuffet over er måten vi håndterer bruddene på. Når vi først får brudd, så treffer vi ikke på førstepasningen, og vi har noen valg der som blir alt for dårlige, og vi har ikke nok punkter å spille på. Så der er det mye å gå på. Ja, det lave presset som du snakket om, at der sprakk vi opp litt for ofte mot Viking. Der ser du litt fremgang, og så etterlyste du at litt hyppigere pasninger, og der er det fortsatt litt å jobbe med. Ja, men da må man ha alternativer å spille på også, og det var et problem i dag. Det ble for store avstander i oss i det offensive spillet som gjorde at punktene ble stort sett lavere og lavere i banen, og da ble ballen spilt hjemover. Og det er ikke sånn vi ønsker å fremstå, så det får være noen fokusområder i tiden som kommer. Dette er en ny tallkombinasjon. Vi traff bra mot Viking i dag, så sliter vi mer med ballen enn det vi gjør uten, synes jeg. Så det er en god defensiv første 60 minutter, og jeg har sagt at defensiv soliditet må være en grunnmur i et godt fotballag. Så det er det vi prøver å jobbe frem nå, og så er det mye å gå på i det offensive spillet. Så håper jeg det kommer til å blomstre mer og mer etter hvert. Men jeg synes jo vi skaper jo litt, det høye presset sitter bedre etter den lille pausepraten, og så skaper vi litt, får litt sjanse på dem, så mister vi det litt når vi bytter, men det som blir det jo. Så setter vi inn på et par spillere som må matches litt. Ja, da er jeg aldri fornøyd. Jeg liker ikke å bruke unnskyldninger, så hvis noen kommer etter en time, så må de stå klare og være klare for å prestere godt. Det var ikke et sånt tilfelle i dag. Men det er klart det er spillere som ikke har spilt fotballkamper på lenge, lenge, og heller ikke har hatt veldig mange fulle treninger. Så jeg liker ikke å bruke unnskyldninger for de siste 30 minuttene. De er jeg ikke fornøyd med. Så det er noe jeg er fornøyd med første timen, det jeg har vært inne på. Og så er det som sagt mye å gå på, både når vi har ballen i overgangsspillet, men også i etablert angrep. Prata litt med Tobias oppe i garderoben her, som vel gjerne skulle fått bidratt litt mer, men godt å se han i drakt og få en første gjennomkjøring på han. Ja, selvfølgelig en god fotballspiller som vi kommer til å få godt utbytte av også i år. Så får vi se hvor han vil passe best i den tallkombinasjonen vi spilte i dag. Men det er jo åpenbart en spiller som klær å være høyere opp i banen og kan jo både utfordre og finne rom og bruke de ferdighetene han har i siste tredjedelen. Så det er gull å ha Gulliksen tilbake. Vi får en fin referanse på hvor vi står akkurat nå, sa du før kampen. Hvis du skal oppsummere litt den referansen, hva sitter du igjen med? Nei, det er så tett og jevnt det kommer til å bli mellom veldig mange lag i Eliteserien. Odd er et av de lagene vi kan kjempe mot. Jeg har vel sagt det både i form av kamp til kamp, men også tabellplassering. Vi er litt bak Odd i dag, og det er spesielt det som skjer med ballen. Sånn defensivt så har jeg nevnt det, så det er jeg ganske godt fornøyd med lenge. Men det er utfordrende å ligge nede i 5-4-1 såpass lenge. Man ønsker jo ikke det, men det var en treningssituasjon i dag, og vi ønsker å kunne variere pressøydene våre, sånn at vi kan kneble enkelte fotballkamper, om det er både hjemme eller borte. Sånn midt på treet fornøyd. Men fint å se at vi slipper til i den første gangen spesielt minimalt, utenom det du omtalte som en halvsjanse på slutten av første gangen der, i det lave. Ja, den sjansen synes jeg vil bli godt av alt for lett av det som skjer rett før pause der, og så har vi et fantastisk angrep rett før der, som er klasse. Det burde vi gjøre oftere. Der får vi trukket ballen ned ut, vi kommer oss opp, og så får vi vending høyt i banen og går fort i lengderetning. Altså, sånne type angrep må vi få flere av, men da må vi også ha punkter å spille på.